forteller deg. Octavio kommer til konserten om bare noen få minutter. Vi gjorde en god jobb med reklamene. Nå kommer ingen tilskure. Ingen tilskure betyr ingen sprengningsdemonstrasjon. Sant nok, men for å avslutte jobben må vi ta oss av kjærevakuumet. Bruk forkledningen din til å komme inn i operahuset. Så går du ned til bomberommet og slipper meg inn gjennom sidedøren. Ikke noe problem, senior. Holt! Gi meg passordet til kaféen. Laster opp passord. Bass, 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 sopran. Jep. Hei, du! Kjære sugerpassord. Som jeg trodde. Her. Sopran, sopran, bass, bass. Beklager det der. Ikke bli lenge. Konserten begynner hvert øyeblikk. Du må ha på deg forkledningen, ellers går det ikke. Jeg finner på noe. Bare gi meg litt tid. Du! Deg kjenner jeg ikke igjen. Hva er det hemmelige sopranpassordet? Enkelt. Her. Tenor, bass, tenor, tenor. Ok. Si fra til alle vaktene om at jeg ikke under noen omstendighet skal forstyrres under den store comeback-konserten. Ja, sjef. Jeg gleder meg skikkelig. Når jeg er ferdig i pumprommet, går jeg rett til konserten. Hvis det ikke er for mye å be om, kan du hjelpe meg med denne døren? Klart! Det er alltid hyggelig å hjelpe noen som setter pris på musikk. På tre. En, to, tre! Du får forte deg der inne. Må ikke gå glipp av noe. Sly! Herover! Hyggelig å se deg. Ok, vi må forte oss når konserten akkurat har begynt. Er du klar med bombene? Når jeg har bombet alle seks kjærerørene, begynner kjæresugeren å miste sugeevne. Hvis bombene får vaktene til å komme, tar jeg meg av slåssingen. Du konsentrerer deg om kjærerørene. Vi må holde timeplanen. Ser så vid ut. Kanskje jeg må bruke flere bomber? Dette begynner å ta på. Du må fortere deg med rørene. Har vi fremdeles tid til å få med oss konserten? Vi holder skjema perfekt. Hvis jeg har regnet riktig, skal han akkurat nå til å fremføre en arie, opprinnelig skrevet som duett. Det er da vi slår til. Tror du virkelig han lar deg komme på scenen? Selvfølgelig! Han er musiker! Han kommer til å bli overlykkelig over å få et lyrisk kontrapunkt. Vær klar til å slippe lysekronen når jeg har lurt ham under.
tomategjødsel. Vil du dø, eller? Jeg kunne ikke motstå fristelsen til å slå deg I det du liker best. Operasang! Kan du synge? Greit, snart en duett. Vi synger først, og så dreper jeg deg. Kom igjen, bestefar! Jeg skal synge deg under bordet. Konserten over. Han har fremdeles detoneringsbryteren. Kan det ikke bare stå stille? Jeg kjører, du skyter. Jeg trenger transport umiddelbart. Kriminelle på vei østover. Alle enheter hit. Mottatt. Beklager, Cooper. Denne gangen du omringet. Kan du ikke kjøre litt fortere? Nå gjelder det. Skyt motoren, så har vi dem. Kanalen full av politi. Nå vi I skikkelig trøbbel. Thank you.
på, Bentley. Yes! Han ute av kontroll. Klar for bråstopp.